østre delen av Oslo, der av navnet Gamlebyen. Her nede har ungdommen i distriktet fått til en svært original jazzklubb. Original i mer enn en forstand. Utstyret har vi sett på jazzklubber før, med fiskenett under taket og flasker. For øvrig det eneste som minner om alkohol her nede. Det er en kommunal fritidsklubb, altså i kommunal regi, men klubben er svært selvstyrt. Hver fredag er det jazzkveld. Og når jeg sier jazzkveld, så betyr ikke det at det er danseaften. Publikum som er her er tydeligvis kommet bare for å høre jazz. Ikke underholdende jazz, men det som i jargongen heter harjazz. Det er atskillige orkester som har spilt her i sesongens løp. I kveld er det opp til flere, jeg vet ikke riktig hvor mange. Bare i den korte stunden vi har vært her nede med mikrofonene nå, så har det vel vært et par, tre orkestre. For øyeblikket spiller Arild Wikstrøms orkester med Bjørn Johansen til Norsak, som dere kanskje hører i bakgrunnen. Jeg hører det i hvert fall svært godt her jeg står, like ved siden av podiet. Og all oppmerksomhet her nede konsentrerer seg om det som skjer på podiet. Jeg ser bare et enkelt par som forsøker seg på noe som ligner dans. Ellers så står ungdommen i distriktet her, og også fra en rekke andre distrikter i Oslo, rundt podiet og lytter. Lytter konsentrert, vel, det prates litt utenfor sirkelen rundt podiet, men det er tydelig at det blir lyttet. Lyttet med andakt og innlevelse, så omhyggelig og så kritisk som bare inside jazzfolk kan lytte. Denne klubben er original i mer enn en forstand. Det finnes nemlig i forbindelse med denne fritidsklubben, eller jazzklubben, en såkalt jazzskole. Og den har vi lyst til å høre litt nærmere om. Ja, Arild Wikstrøm, du er jo både huspianist her og leder av denne jazzskolen, som vi i grunn ikke vet hva er. Det har stått en del om det i pressen, men hva er jazzskolen? Hva består det egentlig av? Opplegg? Ja, det er, vi forsøker da å gjøre mennesker som ikke spiller eller som spiller til å kunne forstå jazzspillere. Til de da som spiller, kunne utøve jazzspillere. Det er litt av et mål, og hvordan klarer dere det? Ja, det er ikke greit å si. Vi forsøker å komme gjennom de viktigste elementene. Forsøker å få gjort de profesjonelle, komme over barnestadiene gratis. Vil du si at skolen er bare for musikere, for aktive musikere, eller også for jazzinteresserte som ikke spiller? Nei, også for jazzinteresserte. Mennesker som gjerne vil forstå jazzspillene. Hvor mange elever? 40. Innenfor aldersgruppene? Ja, de er vel fra en 18 år og nedover. Er det du som er skolestyrer og tar deg all undervisningen? Nei, Bjørn Johansen, tenoristen, tar seg også en del av undervisningen. Deler dere da opp i grupper etter instrumenter, eller hvordan gjør dere? Ja, vi deler oss opp i grupper på de som spiller og de som ikke spiller. Sånn at de som ikke spiller, de for først har lært seg noter, og så lærer de da å høre bedre og vite hva harmonier er, og på hvilken måte jazzmusikken beveger seg innen disse. Ja, vi har en annen musiker her også, Arild. Det er Hans Marius Stormoen. Ja, du spiller i Jan Garbariks kvartett, ja. Hvordan ser du på jazz som musikkform? Hva gir den deg? Det er veldig vanskelig å svare på sikkert, men har du noe å si om dagens jazz? Jeg synes jazz, den har som musikkform i dag veldig stor misjon, for at den er mye mer fleksibel når det gjelder å uttrykke en hel rekke forskjellige ting enn mye annen musikk som kanskje er større egenmusikalsk verdi. Er du elev av Wikstrøm for et? Ja, jeg går på en jazzskolen. Ja, nå skal jeg spørre deg om noe. Nå skal jeg spørre, hvordan er Wikstrøm som lærer? Han sitter ved siden her, så ja, du kan si hva du vil. Nei, jeg synes han er meget dyktig, og dessuten veldig trivelig. Det gjelder svært relaxed undervisningen, og jeg synes i hvert fall at jeg lærer mye, og det vet jeg de andre i kvartetten også synes. Så jeg er meget positivt innstilt til Wikstrøm som lærer.
Det var Jan Garbareks kvartett som spilte på jazzkjelleren i Gamlebyen i Oslo.